learningphrases.com. Prenumeruokite mano YouTube kanalą. Nupiešti piešinį. O tegne et bilde. O tegne et bilde. O tegne et bilde. Atmesti prašymą. Å avslå en forespørsel. Å avslå en forespørsel. Å avslå en forespørsel. Pasveikinti ką nors. Å ønske noen velkommen. Og ønske noen velkommen. Og ønske noen velkommen. Perkelti faila. Og overføre en fil. Og overføre en fil. Og overføre en fil. Pasirodyti televizijoje. Å komme på TV. Å komme på TV. Å komme på TV. Turėti galvos skausmą. Å ha hodepine. Å ha hodepine. Å ha hodepine. Pasitraukti. Å gå til side. Å gå til side. Å gå til side. Sutikti su kažkuo. Å være enig med noen. Å være enig med noen. Å være enig med noen. Atlikti apklausa. Å gjennomføre en undersøkelse. Å gjennomføre en undersøkelse. Å gjennomføre en undersøkelse. Išvaryti blogas dvasias. Å drive ut onde ånder. Å drive ut onde ånder. Å drive ut onde ånder. Kirpti nagus. Å klippe neglene. Å klippe neglene. Å klippe neglene. Tikėti Dievu. Å tro på Gud. Å tro på Gud. Å tro på Gud. Kažką pateisinti. Å rettferdiggjøre noe. Å rettferdiggjøre noe. Å rettferdiggjøre noe. Paskandinti valtį. Å senke en båt. Å senke en båt. Å senke en båt. Neišlaikyti testo. Å stryke på en prøve. Å stryke på en prøve. Å stryke på en prøve.
Išmokti vokiečių kalbą. Å lære seg tysk. Å lære seg tysk. Å lære seg tysk. Laukti. Å se framover. Å se framover. Å se framover. Rasti atsakymą į klausimą. Å finne et svar på spørsmålet. Å finne et svar på spørsmålet. Å finne et svar på spørsmålet. Apsispręsti. Å bestemme seg. Å bestemme seg. Å bestemme seg. Iškasti duobę. Å grave et hull i bakken. Å grave et hull i bakken. Å grave et hull i bakken. Ištuštinti stiklinę. Å tømme et glass. Å tømme et glass. Å tømme et glass. Suprasti mentalitetą. Å forstå mentaliteten. Å forstå mentaliteten. Å forstå mentaliteten. Suorganizuoti susitikimą. Å avtale et møte. Å avtale et møte. Å avtale et møte. Paskelbti karą. Å erklære krig. Å erklære krig. Å erklære krig. Pakinkyti arklį. Å legge sal på en hest. Å legge sal på en hest. Å legge sal på en hest. Sukelti problemų. Å skape trøbbel. Å skape trøbbel. Å skape trøbbel. Pasinaudoti proga. Å gripe en mulighet. Å gripe en mulighet. Å gripe en mulighet. Ką nors skaudinti. Å ikke skade noen. Å ikke skade noen. Å ikke skade noen. Laimėti rinkimus. Å vinne valget. Å vinne valget. Å vinne valget. Ieškoti failo. Å søke etter en fil.
Å søke etter en fil. Å søke etter en fil. Įsimylėti. Å bli forelsket. Å bli forelsket. Å bli forelsket. Kalbėti kalba. Å snakke et språk. Å snakke et språk. Å snakke et språk. Leisti kažką daryti. Å la noen gjøre noe. Å la noen gjøre noe. Å la noen gjøre noe. Žaisti pagal taisykles. Å følge reglene. Å følge reglene. Å følge reglene. Prieiti prie šuns. Å tilnærme seg en hund. Å tilnærme seg en hund. Å tilnærme seg en hund. Skaičiuoti pelną. Å beregne fortjenestemarginen. Å beregne fortjenestemarginen. Å beregne fortjenestemarginen. Numatyti orus. Å forutsi været. Å forutsi været. Å forutsi været. Nieko nepalikti už nugaryje. Å etterlate ingen. Å etterlate ingen. Å etterlate ingen. Įdėti daugiau pastangų. Å øke innsatsen. Å øke innsatsen. Å øke innsatsen. Apkaltinti presidentą. Å stille en president for riksrett. Å stille en president for riksrett. Å stille en president for riksrett. Įlipti į lėktuvą. Å gå om bord i et fly. Å gå om bord i et fly. Å gå om bord i et fly. Rašyti elektroninį laišką. Å skrive en e-post. Å skrive en e-post. Å skrive en e-post. Kopijuoti failą. Å kopiere en fil. Å kopiere en fil. Å kopiere en fil. Importuoti prekes iš kitos valstybės. Å importere varer fra et annet land. Å importere varer fra et annet land. Å importere varer fra et annet land.
Nuo ko nors priklausyti. Å være avhengig av noe. Å være avhengig av noe. Å være avhengig av noe. Įvykdyti pažadą. Å oppfylle et løfte. Å oppfylle et løfte. Å oppfylle et løfte. Prieiti prie išvadų. Å være snar til å dømme. Å være snar til å dømme. Å være snar til å dømme. Uždaryti duris. Å lukke døren. Å lukke døren. Å lukke døren. Vengti problemu. Å unngå problemer. Å unngå problemer. Å unngå problemer. Pakeisti pasaulį. Å forandre verden. Å forandre verden. Å forandre verden. Gauti antrą šansą. Å få en ny sjanse. Å få en ny sjanse. Å få en ny sjanse. Ką nors paglostyti. Å kjærtegne noen. Å kjærtegne noen. Å kjærtegne noen. Kažkuo žavėtis. Å beundre noen. Å beundre noen. Å beundre noen. Nešioti akinius. Å bruke briller. Å bruke briller. Å bruke briller. Valgyti obolį. Å spise et eple. Å spise et eple. Å spise et eple. Atpažinti įtariamąjį. Å identifisere den mistenkte. Å identifisere den mistenkte. Å identifisere den mistenkte. Įgyti žinių. Å tilegne seg kunnskaper. Å tilegne seg kunnskaper. Å tilegne seg kunnskaper. Kilnoti svorius. Å løfte vekter. Å løfte vekter. Å løfte vekter. Atiduoti balsą. Å stemme. Å stemme. Å stemme.
Nieko nesužaloti. Og ikke skade noen. Og ikke skade noen. Og ikke skade noen. Treniruotis kiekvieną dieną. Og øve daglig. Og øve daglig. Og øve daglig. Atsisiųsti dainą. Og laste ned en sang. Og laste ned en sang. Og laste ned en sang. Bėgti maratoną. Og løpe maraton. Og løpe maraton. Og løpe maraton. Išduoti ką nors. Og svikte noen. Og svikte noen. Og svikte noen. Įkurti kompaniją. Og stifte et selskap. Og stifte et selskap. Og stifte et selskap. Nueiti. Og gå sin vei. Og gå sin vei. Og gå sin vei. Aukoti kraujo. Å gi blod. Å gi blod. Å gi blod. Išlaikyti egzaminą. Å bestå en eksamen. Å bestå en eksamen. Å bestå en eksamen. Daug kainuoti. Å koste en formue. Å koste en formue. Å koste en formue. Siųsti žinutę. Og sende en melding. Og sende en melding. Og sende en melding. Uždirbti pinigus. Og tjene penger. Og tjene penger. Og tjene penger. Baigti pirmam. Å være førstemann. Å være førstemann. Å være førstemann. Norėti ko nors. Å begjære noen. Å begjære noen. Å begjære noen. Suorganizuoti projektą. Å organisere et prosjekt. Å organisere et prosjekt. Å organisere et prosjekt. Atstatyti miestą.
og gjenoppbygge byen. Og gjenoppbygge byen. Og gjenoppbygge byen. Sleptesmyske. Og gjemme seg i skogen. Og gjemme seg i skogen. Og gjemme seg i skogen. Laikytis rankomis. Å holde hender. Å holde hender. Å holde hender. Kažką su kažkuo supainioti. Å forveksle noen med en annen. Å forveksle noen med en annen. Å forveksle noen med en annen. Priklausyti grupei. Å tilhøre en gruppe. Å tilhøre en gruppe. Å tilhøre en gruppe. Prisiimti rizika. Å påta seg risiko. Å påta seg risiko. Å påta seg risiko. Pripažinti klaidą. Å innrømme en feil. Å innrømme en feil. Å innrømme en feil. Sužinoti tiesą. Å oppdage sannheten. Å oppdage sannheten. Å oppdage sannheten. Ignoruoti žinutę. Å ignorere en melding. Å ignorere en melding. Å ignorere en melding. Įsivaizduoti taikų pasaulį. Å forestille seg fred på jord. Å forestille seg fred på jord. Å forestille seg fred på jord. Pastatyti tiltą. Å bygge en bro. Å bygge en bro. Å bygge en bro. Skaityti laišką. Å lese et brev. Å lese et brev. Å lese et brev. Mokyti vokiečių kalbos. Å lære folk tysk. Å lære folk tysk. Å lære folk tysk. Turėti glitimo. Å inneholde gluten. Å inneholde gluten. Å inneholde gluten. Įkasti kažkam. Å bite noen. Å bite noen. Å bite noen. Atspausdinti
Knygą. Å skrive ut en bok. Å skrive ut en bok. Å skrive ut en bok. Elgtis kaip vaikui. Å oppføre seg som et barn. Å oppføre seg som et barn. Å oppføre seg som et barn. Spėti žmogaus amžių. Å gjette en persons alder. Å gjette en persons alder. Å gjette en persons alder. Engti žmonės. Å undertrykke folket. Å undertrykke folket. Å undertrykke folket. Maitinti gyvūną. Å mate et dyr. Å mate et dyr. Å mate et dyr. Mesti rūkyti. Å slutte å røyke. Å slutte å røyke. Å slutte å røyke. Kalbėti apie kažką. Å snakke om noe. Å snakke om noe. Å snakke om noe. Jausti gėda. Å skamme seg. Å skamme seg. Å skamme seg. Priversti ką nors padaryti. Å tvinge noen til å gjøre noe. Å tvinge noen til å gjøre noe. Å tvinge noen til å gjøre noe. Įgauti pasitikėjimo. Å bygge selvtillit. Å bygge selvtillit. Å bygge selvtillit. Vairuoti mašiną. Å kjøre bil. Å kjøre bil. Å kjøre bil. Remontuoti automobilį. Å reparere en bil. Å reparere en bil. Å reparere en bil. Virti kiaušinius. Å koke egg. Å koke egg. Å koke egg. Kam nors ploti. Å applaudere noen. Å applaudere noen. Å applaudere noen. Atsispirti pagundai. Å motstå fristelser. Å motstå fristelser. Å motstå fristelser. Nužudyti musę. Å drepe en flue.
Å drepe en flue. Å drepe en flue. Торта поделите и габалус. Å dele en kake i biter. Å dele en kake i biter. Å dele en kake i biter. Užsisakyti pizza. Å bestille en pizza. Å bestille en pizza. Å bestille en pizza. Mirti jaunam. Å dø ung. Å dø ung. Å dø ung. Sustabdite muzika. Å sette musikken på pause. Å sette musikken på pause. Å sette musikken på pause. Žiūrėti filmą. Å se en film. Å se en film. Å se en film. Išlikti gyvam. Å holde seg i live. Å holde seg i live. Å holde seg i live. Paliesti jos odą. Å berøre hunden hennes. Å berøre hunden hennes. Å berøre hunden hennes. Sumažinti nedarbą. Å redusere arbeidsledigheten. Å redusere arbeidsledigheten. Å redusere arbeidsledigheten. Ką nors įžeisti. Å fornærme noen. Å fornærme noen. Å fornærme noen. Keliauti på pasaulį. Å utforske verden. Å utforske verden. Å utforske verden. Kreiptis i auditoriją. Å snakke til et publikum. Å snakke til et publikum. Å snakke til et publikum. Matuoti kraujo spaudimą. Å måle blodtrykk. Å måle blodtrykk. Å måle blodtrykk. Grįžti namo. Å komme hjem. Å komme hjem. Å komme hjem. Prarasti kontrolę. Å miste kontrollen. Å miste kontrollen. Å miste kontrollen. Būti lūžio tašku.
Og nå et vendepunkt. Og nå et vendepunkt. Og nå et vendepunkt. Sumušti kažką. Og banke opp noen. Og banke opp noen. Og banke opp noen. Verkti kaip vaikui. Og gråte som et barn. Og gråte som et barn. Og gråte som et barn. Pagauti drugelį. Og fange en sommerfugl. Og fange en sommerfugl. Og fange en sommerfugl. Gerbti kitas religijas. Å respektere andre religioner. Å respektere andre religioner. Å respektere andre religioner. Pradėti suprasti. Å begynne å forstå. Å begynne å forstå. Å begynne å forstå. Kepti kiaušinį. Å steke et egg. Å steke et egg. Å steke et egg. Paskatinti. Å gi et insentiv. Å gi et insentiv. Å gi et insentiv. Atsiimti pasiūlymą. Å trekke tilbake et tilbud. Å trekke tilbake et tilbud. Å trekke tilbake et tilbud. Paskolinti pinigų. Å låne ut penger. Å låne ut penger. Å låne ut penger. Pasiekti tikslą. Å oppnå et mål. Å oppnå et mål. Å oppnå et mål. Susitikti. Å møte noen ansikt til ansikt. Å møte noen ansikt til ansikt. Å møte noen ansikt til ansikt. Atlikti užduotį per septynias dienas. Å fullføre en oppgave på syv dager. Å fullføre en oppgave på syv dager. Å fullføre en oppgave på syv dager. Apvokti banka. Å rane en bank. Å rane en bank. Å rane en bank. Patraukti dėmesį. Å vekke oppsikt. Å vekke oppsikt. Å vekke oppsikt.
Palaidoti kažką. O begrave noen. O begrave noen. O begrave noen. Pasiūlyti puodelį kavos. Å tilby noen en kopp kaffe. Å tilby noen en kopp kaffe. Å tilby noen en kopp kaffe. Dažytis plaukus. Å farge håret mitt. Å farge håret mitt. Å farge håret mitt. Užsiprenumeruoti YouTube kanalą. Å abonnere på en YouTube-kanal. Å abonnere på en YouTube-kanal. Å abonnere på en YouTube-kanal. Uždegti žvakę. Å tenne et lys. Å tenne et lys. Å tenne et lys. Atleisti kam nors. Å tilgi noen. Å tilgi noen. Å tilgi noen. Užpulti kažką. Å angripe noen. Å angripe noen. Å angripe noen. Švaistyti pinigus. Å kaste bort penger. Å kaste bort penger. Å kaste bort penger. Skaniai kvepėti. Å lukte godt. Å lukte godt. Å lukte godt. Išlaikyti pusiausvyrą. Å opprettholde balansen. Å opprettholde balansen. Å opprettholde balansen. Skristi i menuli. Å fly til månen. Å fly til månen. Å fly til månen. Kovoti už teisingumą. Å kjempe for rettferdigheten. Å kjempe for rettferdigheten. Å kjempe for rettferdigheten. Nuspręsti kažką daryti. Å bestemme seg for å gjøre noe. Å bestemme seg for å gjøre noe. Å bestemme seg for å gjøre noe. Valdyti šalį. Å styre et land. Å styre et land. Å styre et land. Susituokti su moterimi.
og gifte seg med en kvinne. Og gifte seg med en kvinne. Og gifte seg med en kvinne. Pasirinkti. Og velge et alternativ. Og velge et alternativ. Og velge et alternativ. Suteikti paskolą. Og innvilge et lån. Og innvilge et lån. Og innvilge et lån. Dalyvauti susitikime. Og delta på et møte. Og delta på et møte. Og delta på et møte. Išgyventi žemės drebėjimą. Og overleve et jordskjelv. Og overleve et jordskjelv. Og overleve et jordskjelv. Laistyti augalus. Og vanne planter. Og vanne planter. Og vanne planter. Lankstyti popierinį lėktuvėlį. Og lage et papirfly. Og lage et papirfly. Og lage et papirfly. Nieko nežinoti. Å vite ingenting. Å vite ingenting. Å vite ingenting. Pripažinti kaltu. Å erklære seg skyldig. Å erklære seg skyldig. Å erklære seg skyldig. Atsakyti i klausimą. Å svare på et spørsmål. Å svare på et spørsmål. Å svare på et spørsmål. Imituoti kažką. Og etterligne noen. Og etterligne noen. Og etterligne noen. Pamiršti slaptažodį. Og glemme passordet. Og glemme passordet. Og glemme passordet. Klausti klausimą. Å stille et spørsmål. Å stille et spørsmål. Å stille et spørsmål. Gerti arbata. Å drikke te. Å drikke te. Å drikke te. Iškviesti greitąją pagalbą. Å ringe etter en ambulanse. Å ringe etter en ambulanse. Å ringe etter en ambulanse. Pasiekti tikslą.
Å nå målet. Å nå målet. Å nå målet. Mėgautis akimirka. Å nyte øyeblikket. Å nyte øyeblikket. Å nyte øyeblikket. Pasiimti pertrauką. Å ta en pause. Å ta en pause. Å ta en pause. Priaugti svorio. Å legge på seg. Å legge på seg. Å legge på seg. Vadovauti komandai. Å lede team. Å lede team. Å lede team. Siekti tikslo. Å arbeide mot et mål. Å arbeide mot et mål. Å arbeide mot et mål. Valdyti pasaulį. Å ha verdensherredømme. Å ha verdensherredømme. Å ha verdensherredømme. Smirdėti. Å lukte vondt. Å lukte vondt. Å lukte vondt. Pereiti per gatvę. Å krysse veien. Å krysse veien. Å krysse veien. Diriguoti orkestrui. Å dirigere et orkester. Å dirigere et orkester. Å dirigere et orkester. Padaryti paslaugą. Å gjøre noen en tjeneste. Å gjøre noen en tjeneste. Å gjøre noen en tjeneste. Dekoruoti savo kambarį. Å pusse opp rommet ditt. Å pusse opp rommet ditt. Å pusse opp rommet ditt. Paskelbti naują produktą. Å kunngjøre et nytt produkt. Å kunngjøre et nytt produkt. Å kunngjøre et nytt produkt. Melstis dievui. Å be til Gud. Å be til Gud. Å be til Gud. Gyventi Berlyne. Å bo i Berlin. Å bo i Berlin. Å bo i Berlin. Paleisti įkaitą.
Å frigjøre et gissel. Å frigjøre et gissel. Å frigjøre et gissel. Lipti i medį. Å klatre i et tre. Å klatre i et tre. Å klatre i et tre. Palydėti ką nors į oro uostą. Å følge noen til flyplassen. Å følge noen til flyplassen. Å følge noen til flyplassen. Melžti karvę. Å melke en ku. Å melke en ku. Å melke en ku. Kreiptis dėl darbo. Å søke på en jobb. Å søke på en jobb. Å søke på en jobb. Nutapyti savo portretą. Å male et selvportrett. Å male et selvportrett. Å male et selvportrett. Lankyti pianino pamokas. Å ta pianotimer. Å ta pianotimer. Å ta pianotimer. Ginčytis su mokytoju. Å krangle med læreren. Å krangle med læreren. Å krangle med læreren. Mesti kam nors iššūkį. Å utfordre noen. Å utfordre noen. Å utfordre noen. Šviesti save. Å utvikle kunnskapene sine. Å utvikle kunnskapene sine. Å utvikle kunnskapene sine. Važiuoti dviračiu. Å sykle. Å sykle. Å sykle. Pasitikėti draugu. Å stole på en venn. Å stole på en venn. Å stole på en venn. Meluoti. Å lyve. Å lyve. Å lyve. Skanuoti pasą. Å skanne passet ditt. Å skanne passet ditt. Å skanne passet ditt. Įtikinti ką nors padaryti. Å overbevise noen om å gjøre noe. Å overbevise noen om å gjøre noe. Å overbevise noen om å gjøre noe.
Pažadėti padėti. Å love å hjelpe. Å love å hjelpe. Å love å hjelpe. Valyti vonios kambarį. Å rengjøre badet. Å rengjøre badet. Å rengjøre badet. Šaukti vardą. Å rope et navn. Å rope et navn. Å rope et navn. Užpildyti formą. Å fylle ut et skjema. Å fylle ut et skjema. Å fylle ut et skjema. Paremti kandidatą. Å gi sin tillit til en kandidat. Å gi sin tillit til en kandidat. Å gi sin tillit til en kandidat. Niekada nepasiduoti. Å aldri gi opp. Å aldri gi opp. Å aldri gi opp. Gauti Nobelio premiją. Å motta Nobelsprisen. Å motta Nobelsprisen. Å motta Nobelsprisen. Užmigti. Å sovne. Å sovne. Å sovne. Paimti nelegalius šaunamuosius ginklus. Å beslaglegge ulovlige skytevåpen. Å beslaglegge ulovlige skytevåpen. Å beslaglegge ulovlige skytevåpen. Išspręsti problemą. Å løse problemet. Å løse problemet. Å løse problemet. Vėluoti. Å være sent ute. Å være sent ute. Å være sent ute. Keliauti į užsienį. Å reise til utlandet. Å reise til utlandet. Å reise til utlandet. Pakviesti ką nors į vakarėlį. Å invitere noen på en fest. Å invitere noen på en fest. Å invitere noen på en fest. Apibūdinti žmogų. Å beskrive en person. Å beskrive en person. Å beskrive en person. Valytis dantis.
Å pusse tenner. Å pusse tenner. Å pusse tenner. Pirkti knygą. Å kjøpe en bok. Å kjøpe en bok. Å kjøpe en bok. Skubėti. Å skynde seg. Å skynde seg. Å skynde seg. Mesti akmenį. Å kaste en stein. Å kaste en stein. Å kaste en stein. Dirbti fabrike. Å jobbe på en fabrikk. Å jobbe på en fabrikk. Å jobbe på en fabrikk. Galvoti apie kažką. Å tenke på noe. Å tenke på noe. Å tenke på noe. Imti mokestį. Å kreve et gebyr. Å kreve et gebyr. Å kreve et gebyr. Kažką sunaikinti. Å ødelegge noe. Å ødelegge noe. Å ødelegge noe. Kraustytis i Paryžių. Å flytte til Paris. Å flytte til Paris. Å flytte til Paris. Patenkinti kliento poreikius. Å dekke et kundebehov. Å dekke et kundebehov. Å dekke et kundebehov. Rekti i mikrofonen. Å skrike inn i mikrofonen. Å skrike inn i mikrofonen. Å skrike inn i mikrofonen. Atidaryti langą. Å åpne vinduet. Å åpne vinduet. Å åpne vinduet. Mokytis visą naktį. Å studere hele natten. Å studere hele natten. Å studere hele natten. Išsikviesti taksi. Å huke tak i en drosje. Å huke tak i en drosje. Å huke tak i en drosje. Vedžioti šunį. Å gå tur med hunden. Å gå tur med hunden. Å gå tur med hunden.
turėti depresiją. Å lide av depresjon. Å lide av depresjon. Å lide av depresjon. Padidinti nuotrauką. Å forstørre et bilde. Å forstørre et bilde. Å forstørre et bilde. Užrašyti žodį. Å stave et ord. Å stave et ord. Å stave et ord. Nuspėti ateitį. Å forutsi fremtiden. Å forutsi fremtiden. Å forutsi fremtiden. Švęsti gimtadienį. Å feire en bursdag. Å feire en bursdag. Å feire en bursdag. Apmokyti darbuotoją. Å lære opp en ansatt. Å lære opp en ansatt. Å lære opp en ansatt. Kažką pažeminti. Å ydmyke noen. Å ydmyke noen. Å ydmyke noen. Laikyti paslaptį. Å holde en hemmelighet. Å holde en hemmelighet. Å holde en hemmelighet. Išprotėti. Å bli gal. Å bli gal. Å bli gal. Pridėti cukraus. Å tilsette litt sukker. Å tilsette litt sukker. Å tilsette litt sukker. Atsisakyti smurto. Å fordømme vold. Å fordømme vold. Å fordømme vold. Ištraukti kištuką. Å trekke ut kontakten. Å trekke ut kontakten. Å trekke ut kontakten. Pavogti deimantą. Å stjele en diamant. Å stjele en diamant. Å stjele en diamant. Vadovauti kompanijai. Å lede et selskap. Å lede et selskap. Å lede et selskap. Pareikšti nuomonę apie ką nors. Å si en mening om noe. Å si en mening om noe. Å si en mening om noe.
Paučiuoti varlę. Å kysse en frosk. Å kysse en frosk. Å kysse en frosk. Suimti nusikaltelį. Å arrestere en kriminell. Å arrestere en kriminell. Å arrestere en kriminell. Paaiškinti anekdotą. Å forklare en vits. Å forklare en vits. Å forklare en vits. Naudotis telefonu. Å bruke en telefon. Å bruke en telefon. Å bruke en telefon. Pašalinti ką nors iš grupės. Å ekskludere noen fra en gruppe. Å ekskludere noen fra en gruppe. Å ekskludere noen fra en gruppe. Skaičiuoti iki dešimt. Å telle til ti. Å telle til ti. Å telle til ti. Paremti tėvus. Å støtte foreldrene. Å støtte foreldrene. Å støtte foreldrene. Patarti. Å gi et råd. Å gi et råd. Å gi et råd. Džiovinti skalbinius. Å tørke klær. Å tørke klær. Å tørke klær. Atidžiai klausyti. Å lytte nøye. Å lytte nøye. Å lytte nøye. Sukurti failą. Å opprette en fil. Å opprette en fil. Å opprette en fil. Pasilgti kažko. Å savne noen. Å savne noen. Å savne noen. Bendradarbiauti su policija. Å samarbeide med politiet. Å samarbeide med politiet. Å samarbeide med politiet. Tikėtis blogiausio. Å forvente det verste. Å forvente det verste. Å forvente det verste. Parduoti produktą. Å selge et produkt. Å selge et produkt. Å selge et produkt. Paklusti įstatymui.
Å følge loven. Å følge loven. Å følge loven. Formuoti vyriausybę. Å danne en regjering. Å danne en regjering. Å danne en regjering. Klausyti širdies. Å følge hjertet ditt. Å følge hjertet ditt. Å følge hjertet ditt. Laužyti įstatymą. Å bryte en lov. Å bryte en lov. Å bryte en lov. Tapti advokatu. Å bli advokat. Å bli advokat. Å bli advokat. Prisijungti prie politinės partijos. Å bli med I et politisk parti. Å bli med I et politisk parti. Å bli med I et politisk parti. Belstis I duris. Å banke på døren. Å banke på døren. Å banke på døren. Atsiklaupti. Å gå ned på kne. Å gå ned på kne. Å gå ned på kne. Nešiotis ginklą. Å bære pistol. Å bære pistol. Å bære pistol. Pasirinkti variantą. Å velge et alternativ. Å velge et alternativ. Å velge et alternativ. Ištrinti failą ar aplanką. Å slette en fil eller mappe. Å slette en fil eller mappe. Å slette en fil eller mappe. Pakartoti sakinį. Å gjenta setningen. Å gjenta setningen. Å gjenta setningen. Įjungti kompiuterį. Å slå på datamaskinen. Å slå på datamaskinen. Å slå på datamaskinen. Turėti mašiną. Å eie en bil. Å eie en bil. Å eie en bil. Nuraminti regioną. Å skape fred I en religion. Å skape fred I en religion. Å skape fred I en religion. Mirti nuo koronaviruso. Å dø av koronavirus.
og dø av koronavirus. Og dø av koronavirus. Ignoruoti pasekmes. Og ignorere konsekvensene. Og ignorere konsekvensene. Og ignorere konsekvensene. Dalytis kambariu. Og dele et rom. Og dele et rom. Og dele et rom. Sudaryti sutartį. Og inngå en kontrakt. Og inngå en kontrakt. Og inngå en kontrakt. Teršti orą. Og forurense luften. Og forurense luften. Og forurense luften. Pasveikinti naują kaimyną. Og hilse på en ny nabo. Og hilse på en ny nabo. Og hilse på en ny nabo. Dainuoti dainą. Og synge en sang. Og synge en sang. Og synge en sang. Apkabinti draugą. Og klemme en venn. Og klemme en venn. Og klemme en venn. Prisipažinti atlikus nusikaltimą. Og tilstå en forbrytelse. Og tilstå en forbrytelse. Og tilstå en forbrytelse. Išgelbėti gyvybę. Og redde et liv. Og redde et liv. Og redde et liv. Rinkti pašto ženklus. Og samle på frimerker. Og samle på frimerker. Og samle på frimerker. Vaidinti suaugusi. Og oppføre seg som en voksen. Og oppføre seg som en voksen. Og oppføre seg som en voksen. Išversti dokumentą. Og oversette et dokument. Og oversette et dokument. Og oversette et dokument. Spausti ranka. Og håndhilse. Og håndhilse. Og håndhilse. Ikvepti kitus. Og inspirere andre. Og inspirere andre. Og inspirere andre.
Priimti kvietimą. Å akseptere en invitasjon. Å akseptere en invitasjon. Å akseptere en invitasjon. Virškinti maistą. Å fordøye mat. Å fordøye mat. Å fordøye mat. Apsaugoti liudininką. Å beskytte et vitne. Å beskytte et vitne. Å beskytte et vitne. Virti ryžius. Å koke ris. Å koke ris. Å koke ris. Susidurti su sunkumais. Å møte noen utfordringer. Å møte noen utfordringer. Å møte noen utfordringer. Šokti su kažkuo. Å danse med noen. Å danse med noen. Å danse med noen. Trenkti duris. Å smelle igjen døren. Å smelle igjen døren. Å smelle igjen døren. Nuliūdinti kažką. Å irritere noen. Å irritere noen. Å irritere noen. Maldauti pasigailėjimo. Å be om nåde. Å be om nåde. Å be om nåde. Planuoti vestuves. Å planlegge et bryllup. Å planlegge et bryllup. Å planlegge et bryllup. Tilete. Å holde munn. Å holde munn. Å holde munn. Atsiprašyti dėl kažko. Å be noen om unnskyldning for noe. Å be noen om unnskyldning for noe. Å be noen om unnskyldning for noe. Rengtis kaip prinsesei. Å kle seg som en prinsesse. Å kle seg som en prinsesse. Å kle seg som en prinsesse. Padėti kam nors. Å hjelpe noen. Å hjelpe noen. Å hjelpe noen. Konfiskuoti kažką. Å konfiskere noe.
Å konfiskere noe. Å konfiskere noe. Kažkam kažko pavydėti. Å misunne noen for noe. Å misunne noen for noe. Å misunne noen for noe. Diskutuoti tam tikra tema. Å diskutere et tema. Å diskutere et tema. Å diskutere et tema. Kaip ką nors įkalbinti maitintis sveikai. Hvordan kan man oppmuntre noen til å spise sunt? Hvordan kan man oppmuntre noen til å spise sunt? Hvordan kan man oppmuntre noen til å spise sunt? Learningphrases.com Prenumeruokite mano YouTube kanalą.